månen og visste bomme og lander du på en stjerne. Dette er en quote pappa min har sagt til meg oppveksten. Han har alltid fått meg til å sikte høyt, jobbe hardt og aldri gi opp. Jeg meldte meg derfor på Miss Norway for å utfordre meg selv og vise at jeg kan få til alt så lenge jeg jobber hardt. Så langt i konkurransen har jeg lært masse, opplevd mye gøy og gått veldig mye utenfor komfortsonen min. Jeg mener at man kun kan utvikle seg selv så lenge man pusher sine egne grenser og tør å utfordre seg. Helt siden jeg har vært liten har dyr hatt en spesiell plass i hjertet mitt. Dette har ført til at jeg har et dyr som kanin, hund, katt, pinnsvin, fisk og dvergomster. Min hjertesak er derfor dyr og dyrevelferd. På tvers av kloden blir mange dyr misbrukt og torturert. Jeg ønsker derfor å jobbe med å gi dyr en stemme og hjelpe dem som ikke kan hjelpe seg selv. Jeg ønsker også å være med på å normalisere sonde. Dette er noe som er veldig sentralt, da jeg selv har sonde på maven. Jeg ønsker å vise andre sondebrukere at sonde ikke er Tinder, og at de kommer til å gjøre akkurat hva de vil selv med sonde. Familien er det viktigste jeg har, og mine beste støttespillere. Mitt mål er å gjøre dem stolte, og være et godt forbilde for lillesøstrene mine og andre barn der ute. Mitt navn er Andrea Farias. Med Miss Norway vil jeg bruke min stemme til å gjøre en forskjell.